Jeremy heter en gutt som levde for en stund siden. Han var født med litt mer utfordringer enn folk flest. Han hadde et funksjonshemmet kropp, han hadde lærevansker og konsentrasjonsvansker, og derfor var skole ganske vanskelig for han. Det er nok noen år siden, for på den tida så var det sånn at hvis du ikke greide å lære det du skulle gjøre, lære i det klassetrinnet du gikk på, så måtte du gå det om igjen. Og nå var Jeremy 4 år eldre enn de andre elevene som han gikk i klasse med, og han kunne fortsatt ikke lese og skrive. Læreren syntes det var litt vanskelig når Jeremy satt og vrei seg på stolen, lagde lyder og ikke fulgte med. Så hun tenkte jeg må ha en samtale med foreldrene. Jeg tror aldri at Jeremy vil lære å lese og skrive. Kanskje det hadde vært best for nye på en spesialskole. En ettermiddag kom foreldrene til skolen for å snakke med Doris om dette. Mora til Jeremy var ganske lei seg og sa åh, det er så langt til spesialskolen. Og da kan ikke Jeremy bo hjemme, sjokket. Og han er så glad i deg som lærer og så glad i skolen. Jeg tror ikke det vil bli bra for Jeremy å gå på spesialskole. Når de hadde gitt, så Doris og lurte på hva hun skulle gjøre med dette her, og syntes det var vanskelig, hun òg. Men hun foldet hendene sine og ba en bønn om at hun måtte bli mer tålmodig med Jeremy, og at hun måtte være en god lærer for de andre 18 elevene, selv om Jeremy bråkte og lagde lyd og lagde forstyrrelse, og at hun ikke måtte bli så fort irriterte på han. Det gikk mot vår, og de hadde om alt som skjedde i naturen, om nytt liv som spirte og ble født i naturen, og de hadde om påske. Og den dagen Doris fortalte om påske, at Jesus døde på et kors for synden vår og ble lagt i ei grav, og at han overvant døden og sto opp igjen. Da så Jeremy helt stilt. Han lagde ikke de vanlige lydene og bråket han pleide. Han fulgte med på det Doris sa. Rett før påske så fikk elevene til Doris en spesiell oppgave. Alle fikk utdelt påskeegg som var tomme. Så fikk de oppgave til neste dag å fylle påskeegget med noe som de tenkte var tegn på nytt liv. Og hun spurte, har dere forstand oppgaven nå som jeg har gitt dere? Og de nektet, men hun var litt usikker på om Jeremy hadde forstand av det. Så hun tenkte, jeg ringer hjem til moren og faren og sier det etterpå. Men når Doris skulle gå hjem, så skulle hun innom butikken, og når hun kom hjem, så var det noe galt med vasken, og hun glemte helt av å ringe til foreldrene til Jeremy. Neste morgen kom elevene fornøyde til skolen med påskeeggene sine og la de oppi kurven på disken til Doris. Først måtte de ha litt matte, og så skulle de åpne eggene, og alle ungene og elevene var kjempespente på det. Doris åpna ett egg. Der lå det en sommerfugl. Det er jo et tegn på nytt liv som blir skapt i naturen. En larve som forandret seg til noe helt annet. En fin sommerfugl. Så åpna hun et egg til, og der var det en fin blom. Så et tegn på nytt liv som spirer opp av jorda. Og de elevene som eikte egg og så fornøyd og sa det er mitt egg, det er mitt egg. Og så åpna hun et til. Og så oi, det var tomt, så tenkte hun. Det er nok Jeremy sitt egg. Prøvde hun bare å legge det litt til side. Å, fillen at jeg glemte å ringe til foreldrene. Men så plutselig roper Jeremy, har du ikke tenkt å si noe om mitt egg? Så sier hun, ja, men Jeremy, det var jo ingenting i ditt egg. Ditt egg var tomt. Ja, sier Jeremy. Og grava til Jesus, den var også tomme. Det ble helt stilt i klasserommet. Og når Doris endelig greide å si noe igjen, så spurte hun Jeremy. Ja, og vet du hvorfor det var tomt? Hvorfor grava var tomme? Ja, sier Jeremy. Jesus, han døde på et kors for oss. Så ble han lagt i ei grav, og så vekte faren han opp igjen. Så ringte det ut, og elevene sprang glade ut til påskeferie. Men
på Doris sin kjære rant de tårer ned. For Jeremy hadde forstandet. Hva Jesus gjorde i påsken. Tre måneder etterpå, så skjedde det en ulykke, en trafikkulykke. Og Jeremy han døde. De som kom i begravelsen til Jeremy, de fikk se et litt løye syn. For på kister til Jeremy, der lå det 19 påskeegg, og alle var tomme. Jeremy og de andre eleverne, de hadde forstandet at Jesus sin grav var tomme, og den gir liv til dere, og den gir evig liv til dere.